Endelig så er jeg tilbake igjen. Det er så ubeskrivelig deilig å være her. Og nå blir det hardkjør fra denne jenta. Forhåpentligvis klarer jeg å komme meg helt til topps og er 300 000 kroner rikere enn om noen få uker. Det har skjedd mye her inne på hotellet, og jeg er superspent på å høre hva som har skjedd. Folk står fortsatt også veldig sterkt sammen, så det blir spennende å se om jeg klarer å bryte min vei inn igjen i gjengen. Men jeg er superglad til å være tilbake, og det er helt fantastisk å være her på Paradise Hotel. Så dere får se mye, mye mer av meg igjen.